må jo tilpasse seg de forholdene vi får, og da drar vi den lengste strå til slutt. Så får vi gi gass, og kjører vi på. Åh, den tok jo skikkelig da. Ja, nå sitter jeg. Fyr sånn. Ja. Ja. Oi, oi. Ja. Det er en bra jobb, altså. Herlig! Yes! Ja da! Den var fin, vet du! Woo! Oi, der! Den var svær! Drivsvær! Monster! Åh, det var så viktig, det der! Konkurranseinstinktet er der, så dere på. Nå får vi kjempe på. Da kjører vi.